Peder Tolås, de fleste her vet hvem jeg er. Lokalleder av Rødt Kristiansand. Og på vegne av Rødt Kristiansand så vil jeg ønske alle hjertelig velkommen til nok et Rødt peppermøte. I dag så er vi veldig heldige å ha besøk av Bjørnar Moxnes. Han har vært nestleder i Rødt. Vi må ikke foregripe begivenhetene. Men han har vært komiteen innstilt som ny leder i Rødt på det landsmøtet som kommer, så vil han etter alle solmerker, etter det vi forstår nå, bli valgt til ny leder i Rødt. Vi er veldig glad for å ha deg her. Det er veldig hyggelig at du tar turen. Du svarte ja med en gang, og det synes vi er kjempeflott. Det der å drive sånn lokallagsrødt, det er jo ofte en litt ensom sak, og vi ønsker jo å ha god kontakt til sentralt. Vi er såpass få at det er veldig nødvendig, tenker jeg, at vi har god kontakt. Kveld i kveld, ja, vi tenker å holde på sånn cirka til klokka 9. Ikke noe veldig strengt tidsskjema, men cirka. Bjørnar vil holde et foredrag om den krisen i kapitalismen, også kalt finanskrisen, som herjer i Europa og så andre steder. Se litt på den. Det er jo et veldig aktuelt tema. Vi som er radikale og samfunnsbevisste følger med i nyheten, merker ingenting til krisen selv, foreløpig i Norge. Men vi aner omfanget av det. Paradokset for mange av oss er jo det forsmedelige i at selv om krisen rammer arbeidsfolk overalt, så klarer ikke venstresiden å styrke sin posisjon. Det kan virke som om hele offentligheten i Europa har tatt mange skritt til høyre, og at høyresiden, sånn sett, er på Norge, ja. Det kommer noe alt for sent. 10 minutter! Det kan virke som om offentligheten i Europa har tatt mange skritt til høyre, også i Norge, på tross av krisen. Og det er jo et paradoks. Visse tegn til systemkritikk har det vært, reguleringer av finansmarkedet og så videre, men det er veldig få som snakker om et helhetlig alternativ til den globaliserte markedsliberale kapitalismen. Og det tenker vi at begynner å bli veldig nødvendig, både her hjemme og ute i Europa. Så dette er store spørsmål. Klasseperspektiv, ikke minst. Ikke minst. Vi ser jo stadig vekk at Norge går i retning av et mer polarisert klassesamfunn med alle de følgende det medfører. Oslo er et godt eksempel i så måte. Dette er spørsmål som vi kommer til å måtte bale med i tida som kommer. Så jeg er spent på om du kommer inn på noe av dette. Det gjør vi helt sikkert. Uansett. Ordet ditt, vær så god, Bjørnar Moxnes. Takk for det. Ja, altså, jeg er jo da halvt sørlending, så jeg kan begynne med å si ja vel. Jeg er fra mora min, jeg er fra Farsund. Det er nok om slekta. Ellers så hadde jeg som mål å få Thor her litt sånn svett. Så da jeg landet i sted, på Kjedik sa jeg på SMS til Thor at touchdown Sola flyplass. Da kom han telefon, og da klarte jeg også å lure han i et helt minutt. Det var ganske gøy, altså, til å si at det var skrøk, da. For da var det, ja, det er ikke noe å gjøre med det. Så. Det var det, jeg hadde landet her. Så det er lettere for da, sørledningen er veldig blid og riktig. Det er sånn vi setter det i Sola. Nå skal jeg ikke gå lenger på det, for det er Kjedik. Apropos det som Thor sa, så tror jeg kanskje at, og ikke litt det som også den nye lederen i SV har sagt, så har jeg et intervju i Klassekampen i morgen, hvor jeg da sier at hvis jeg kommer på Stortinget i 2013, så vil jeg fortsatt være marxist. Og det er jo spark til det, men det er også viktig, men det er politisk. For det handler om at det er den største krisen i systemet nå, på kanskje noensinne, i hvert fall siden 1930-tallet. Og vi ser jo at folk sparker ut arbeidsledd over hele Europa, at det er store problemer i økonomien, og at det mer enn noensinne, hvorfor mener jeg det, trengs et systemkritisk parti som er mot kapitalismen. Og rommet for å snakke om det, på en måte som folk kjenner seg igjen i, det rommet tror jeg
er, og også vil bli, større enn dere som er her, noen gang har opplevd, og jeg også. For det handler om hva som skjer i systemet, i økonomien, i Europa. Vi snakker ikke om Sør-Amerika, vi snakker ikke om Nord-Afrika, ikke bare i hvert fall. Ikke om Kina, vi snakker om Europa her og nå, og folk her og nå. Det er et viktig utgangspunkt for foredrag og for diskusjon, tenker jeg. Vi passerte en merkestein i januar. Da passerte vi 24 millioner mennesker som var arbeidsledige i eurozonen. Det er en merkestein. Det er 5 ganger mer enn hele befolkningen i Norge. Bare i Spania så står ca. 5,3 millioner mennesker nå uten jobb. Annenhver ungdom er uten arbeid. Både i Spania og i Hellas, altså hver andre ungdom er uten jobb. Og de rekordene her settes samtidig som EU vedtar kraftige innstramninger og også evige kutt gjennom det som kalles for finanspakten. Og det her får jo veldig heavy konsekvenser for virkelige folk som lever virkelig liv. Det verste eksempelet hittil er kanskje fra Hellas, hvor enkelte desperate familieforeldre setter bort unga sine, for de har ikke råd til å ta vare på dem. Så kirkene i Hellas mottar nå en del spedbarn, fordi foreldrene er i store problemer og ikke har råd til å ta vare på det aller viktigste og nærmeste som de har. Det er altså Europa i 2012 her og nå. Så det handler om virkelige mennesker og alvorlige problemer. Min påstand er følgende. At den krisen vi ser nå, det er ikke bare en vanlig syklisk krise, men det er den verste krisen siden 30-tallet. Og den er også verre i at det er antall folk som rammes, og i mengden av kapital som nå ødelegges. Derfor har jeg sagt, og gjentar jeg her, da, at det mest brennende spørsmålet i vår tid, det er den sosiale, økonomiske og politiske krisen som nå herjer med folk i hele Europa. Og så derfor er det sånn at hvis ikke partier da, som Rødt forstår den krisen riktig, så blir det ikke et relevant parti for arbeidsfolk i Norge. Så det er ganske viktig at vi klarer å forstå hva som skjer rundt oss, og analysere årsaken og så vidt hva som er mulige løsninger og veier ut av krisen. Og du nevnte, Thor, at vi er uberørt så langt. Det er både og. Altså vi ser at en del i eksportsektoren sliter, men det er klart Norge er en åpen økonomi. Det er eksportrettet økonomi. Vi kommer til å merke det når veldig mange færre etterspør ut av Europa snart viktigste eksportmarked. Så vi er ikke en øy, og vi kommer ikke til å forbli en øy heller i de kommende årene. Jeg bare nevner at det var først sagt da, at det er jo også en energikrise som ligger til grunn her. Det førte også til rivalisering mellom særlig USA og Kina. Og det blir ikke tema for det her foredraget, altså, men det er for litt å huske at det også ligger til grunn for krisen. Det vi ser er at det som Naomi Klein beskrev i boka Sjokkdoktrinen, er det noen som har lest den? Noen har lest den, Sjokkdoktrinen. Det er det som skjer nå i Europa. Sjokkdoktrinen, den beskriver følgende. En tvangsmessig gjennomføring av en politikk som gir større overskudd til eierne, som øker forskjellene, som gir mindre demokrati, som øker ulikheten mellom the 1% og arbeidsfolk. En politikk som er umulig å få gjennomslag for i et land som er i normal stabilitet, ikke sant? Hvor folk er på tåballen, ikke sant? Er klare for å forsvare ordningene sine. Du får ikke gjennom sånn politikk i land som er i noenlunde stabilitet. Men er det krise, er penger til Klein, da klinker de til. Og kjører på alt de kan, for det er folk på hæla, ikke sant? Dette har jo Ture som har vært i Hellas opplevd selv, at venstresiden har jo nesten mer nok for å bare overleve, ikke sant? Holde seg flytende økonomisk, holde ting sammen. Altså man er i sjokk, og da kommer pengefondet, da kommer EU og andre inn, og da ser de muligheten til, kom inn, da ser de muligheten til å få gjennomført politikk som de har sikret til å gjennomføre i mange, mange, mange tider. Nå i Hellas så består det i å selge ut infrastruktur. Det folk har bygget om 10 år til 10 år i Hellas på billigsalg. Fra andre stater som Kina til private interesser. Mobiltelefonselskaper, vann, flyplasser, havna i Piraeus selges ut, ikke sant? Umulig å gjennomføre i fredstid.
fullt mulig i en tilstand av krise. Så sjokkdoktrinen det som nå påføres befolkningen over hele Europa. Og så hører vi snakke om disse redningspakkene. De vil grekerne aldri se snurten av. De vil gå rett inn på kontoen for nedbetaling av gjeld, det vil si inn til banken, ikke sant? Så der forsvinner redningspakkene som betales av skattebetalere i andre land i EU. Jeg nevnte i stad at krisa gir rødt og partier av vår type, og egentlig mange andre mennesker, da. At vi kan stille noen grunnleggende spørsmål med større tyngde enn noen gang før. Og det spørsmål som om de problemene vi nå ser i Hellas, i Spania og Portugal, om de kan løse innenfor rammen av systemet, og hvilket rom det egentlig for en mer sånn klassisk, keynesiansk, sosialdemokratisk reformpolitikk. Altså, hva rommet for det nå? I Spania, i Portugal, i Hellas. Det vi i hvert fall ser at det ikke mulig, hittil i hvert fall, å skille sosialdemokratenes svar på krisa fra de borgerlige. De kort og godt helt enige om svaret på krisa. Sosialdemokraterne støtter varmt opp om finanspakten, også de som ikke engang trenger å gjøre det. Altså, sosialdemokraterne i Danmark, i Sverige og også i Norge har jo gitt støtte til finanspakten, som betyr at man skriver inn borgerlig finanspolitikk i hvert enkelt lands forfatning. Man forbyr det som i hvert fall har vært kjent som tidligere, motkonjunkturpolitikk. Det blir ikke lov med finanspakten. Og det da noe som støttes av sosialdemokraterne i Europa. Så på det punktet i hvert fall, så de helt enige med de borgerlige om at svar på krisa med det samme som skattekrisa. I hvert fall det mitt syn. Dette legger et tungt ansvar på partier som står til venstre i politikken. Vi må både styrke motstanden mot kuttpolitikken, og også i pokket tror jeg alternativ. Hvis ikke vi gjør det, så kan vi både få motstand uten retning, og også i verste fall sterkere høyrekrefter. Det ser vi blant annet i Ungarn. Der har vi jo et veldig høyrevidt parti i regjering, og et støtteparti som rimelig på kanten, og som marsjerer i gatene. Nå det ikke jødene som syndebukken, men det romfolket, så det bytter ut naturligvis, men det et veldig høyreekstremt parti. Så ansvaret på partiet til venstre er tungt, og det viktig å ta på alvor. Hvordan kommer vi oss dit at Rødt blir et viktigere parti, et parti som kan gi svar på krisa, som også blir hørt av langt flere? Det kommer jeg til, men jeg vil først gå litt mer inn på hva slags krise det snakk om, og hva som har vært drevet fram med krisen vi nå ser. Årsakene ligner på det som utløste depresjonen på 30-tallet. Det kraftig inntektskonsentrasjon på toppen av inntektsstigen. Det uregulert spekulasjon i finanssektoren. Høyre har ment at enhver krise i kapitalismen har skyldtes for lite av høyresidens politikk, eller for mye demokratisk styring. Vi ser jo at krisa en langsiktig konsekvens av mange tiår med høyrepolitikk. Det en politikk som har ført til følgende, og da prøver vi oss på noe teknisk, skal vi se her. Og det heter duplikat. Sånn. Og det var feil. Og det var riktig. Yes. Konsekvenser av de tiårene med høyrepolitikk. For det første redusert økonomisk vekst, selv om høyresiden lovte det motsatte. For det andre økt økonomisk ulikhet, selv om befolkningene ønsker det motsatte. For det tredje mindre stabilitet i økonomien, grunnet avregulering av bank- og finanssektoren. For det fjerde økt økonomisk usikkerhet for folk flest. Det har vi sett i land til land i Europa. Sentrale aktører på høyresiden, historisk, siste 30 årene, som Thatcher og Reagan, de demoniserte offentlig sektor, og et uttalt mål i hvert fall om minst mulig offentlig innblanding i økonomien. Men i realiteten så har de brukt statene uhyre aktivt for å fremme helt bestemte politiske målsetninger i de landene de har regjert. De har brukt statene uhyre aktivt til følgende.
Så vi får det opp. Det funker just da. For det første, å øke makten til finansbanker og investorer. Gjort gjennom avregulering av finansbransjen. For det andre, å øke gjeldsbyrden i samfunnet og folk flests avhengighet av finansbransjen. Det stikkordet avregulering av boligkreditten. For det tredje, å øke de økonomiske forskjellene mellom innbyggere, skattepolitikken og også den økonomiske maktkonsentrasjonen, det henger jo sammen. Og også gi markedens logikk gjennomslag på stadig flere områder. Kommersiell politikk i forhold til offentlig sektor, markedstenkning i det offentlige. Til slutt også kanalisere vanlige folks skattepenger til private lommer gjennom å protestere offentlig finansiert tjenestevirksomhet. Vi har brukt statene aktivt for å få gjennomslag for denne politikken i land etter land etter land. Alt dette her har bidratt til å forsterke de problemene som kapitalismen allerede har, og til å destabilisere, velkommen inn, og til å destabilisere samfunnet. Det har altså bidratt til å utløse det største økonomiske tilbakeslaget på mange, mange år. Men det er ikke årsakene til krisa, men i hvert fall jeg. Dagens krise er en systemkrise som skyldes de innebygde motsetningene, problemene i kapitalismen. Jeg skal forklare hvorfor jeg mener det er sånn det er. Et mer langsiktig problem for kapitalismen, det er at veksttakten i økonomien over tid blir lavere og lavere, og den oppsamlet privatkapitalen blir større og større. Etter flere tiår med veldig høy økonomisk vekst, det som var kapitalismens gullalder, altså etterkrigstiårene, så har vekstraten og veksttakten stagnert de siste 30 årene under det nyliberale hegemoniet. En figur som viser det. Skal vi se. Det en figur som viser vekst i BNP per hode på OECD-landene fra 1981 til 2010. Så søylene er BNP-veksten, og den røde linje er gjennomsnittet. 1981 er startpunktet. Første tiåret gjennomsnittlig vekst på 2,5% i OECD-landene. Og så er det et ganske kraftig rykk ned fra 1991 til 2000, altså et snitt på under 2,5% og nærmere 1%. Det siste tiåret fra 2000 til 2010. Så det en tydelig nedgang i den økonomiske veksttakten. Det vekst altså, ikke sant? Det ikke negativt, det positivt, men det nedgang i veksttakten. Samtidig er det sånn, som i hvert fall en del har sikkert vet, at kapitalismen kan jo forklares ved hjelp av en enkel, eller enkel formel, som er P, altså strek V, altså P merket. Det er liksom kapitalismens logikk med tre bokstaver, og der P merket er større enn P. Det er en formel hvor P er lik kapital, som man begynner med, ikke sant, innsatsen. V er lik varer, energi, råvarer, maskiner, arbeidskraft og så videre. Og P-merket skal være større enn innsatsen du begynte med, ikke sant? Det er hele hensikten, altså akkumulasjon, vekst i profitten, det er liksom drivkapitalismen, det er hele motoren som har ført til ganske store utviklinger, ikke sant, teknologisk, men som er motoren som ligger under, og som må fungere, ellers skal systemet også bryte sammen. Det er for øvrig, sånn i parentes bare, eksponensiell vekst. Og det er vanskelig i et lukket system, og det er jorda på sett og vis. Så på sikt går det jo ikke. Det er ikke mulig på sikt å ha en sånn type eksponensiell vekst i profitten. Men det er en litt annen sak, jeg kommer ikke inn på liksom, økologikrisen nå, men det er å ha det i parentes at det er på sikt veldig vanskelig. Men her og nå er poenget at hensikten er altså å få opp profitten, ikke sant? År for år, kvartal for kvartal. Så vi da at veksttakten i økonomien synker 10 år for 10 år siden 1980. Da har du et problem, ikke sant, som må løses. Hvordan kan du kompensere for lavere veksttakt? Hvordan kan du sikre at profitraten holder seg når dette her skjer?
Det här problemet som er ett inneboende problem, det kan holdes på avstand i en periode. Du kan motvirke det med visse bestemte løsninger som sikrer overskuddet for en periode. Men før eller siden så vil det ta slutt, og da vil det smelle skikkelig. Og det det som har skjedd nå, at det har tatt slutt muligheten for å motvirke det langsiktige problemet som stadig synkende profittvekst. Dagens krise, den skyldes de løsningene man har tydd til for å motvirke konsekvensene av at økonomien vokser mindre år for år. Det ulike mekanismer som har blitt brukt for å heve lønnsomheten og avkastningen til investorene og kapitalistene på bekostning av fellesskapet. Det prosesser som, både i isolasjon og i selvforsterkende samspill, har pågått over lengre tid, men utenfor hvertfall mainstream-medias oppmerksomhet. Og også utenfor folk flest oppmerksomhet. Og hvorfor har det kunnet skje at man har bygget seg opp såpass i det stille? Jo, fordi velstandsveksten for folk flest, i land til land, har blitt holdt kunstig oppe ved hjelp av privat og offentlig forgjelding. Man har holdt det på avstand gjennom å forgjelde både statene og også forbrukerne, folk flest. Så det ikke under, men det har blitt holdt vekk på en måte. Det har vært de viktigste mekanismene for å motvirke problemet som har skapt krisa. Det første løsningen som man har tydd til på kort sikt, det har vært i form av fallende lønnsandel og økende ulikhet. Det den mest primære måten å øke avkastningen på, det å redusere arbeidskraftens andel av overskuddet, og ta ut mer i kapitalinntekt, øke driftsresultatet, og dermed redusere lønnsandelen samtidig. Det naturligvis ikke mulig naturligvis uten å styrke posisjonen man har overfor og vis-à-vis arbeidstakerne. Så det må svekkes for å kunne gjennomføre politikk, for å kunne også øke profittandelen. Derfor har de gått i angrep, veldig grunnleggende, på folks lønns- og arbeidsvilkår, særlig ulike tiltak for å redusere fagforeningenes innflytelse og makt. Noen stikkord på hvordan de har gjort dette her i mange land. Så, vi finner riktig her. Det var den. Det kapitalismen. Som sagt veldig enkelt for de som ikke har sett. Det har gått fram for å få ned lønnsandelen. Jo, for det første en økonomisk politikk som fokuserer på det som kalles for prisstabilitet framfor å holde ledigheten nede. Uavhengige sentralbanker, teoriene om naturlig arbeidsledighet, det lærte jeg på Blindern når jeg tok økonomien her, at det et naturlig nivå, ikke sant? Naturlig at i hvert fall 3-4-5% uten jobb. Og hva konsekvensen av det? At en del som uten jobb, det at du har noe å presse med, ikke sant, i forhandlingen. Når du banker på døra, det usikkert, da det lettere også å få gjennomslag for å få ned lønnsandelen. Det det ene metoden, det andre krav om lønnsmoderasjon fra arbeiderne. Stikkord Tyskland. Null, ikke sant, i reallønnsvekst de siste 10 årene. Lønnsmoderasjon fra arbeiderne. Og på den andre siden, fordelaktig beskatning av kapitalinntekter fra myndighetene under henvisning til utflagging. Stikkord norsk rederinæring, som vi kjente her, som opprinnelig basert på sjørøveri. Som dere vet. Mine forfedre, Farsund. Ja, dere vet det her. Men det var en digresjon. Men altså, det var den opprinnelige katalogkommunasjonen i forhold til rederiet som var sjørøvrig utenpå Skagerrak. Ja, også i tillegg, utskilling av tidligere internt utførte arbeidsoppgaver til underleverandører. Da har vi kommet ganske langt da, på sånn i Oslo, med det borgerlige byrådet der. Og etter hva jeg skjønner, så lukter Kristiansands flertall på mulighetene for å gjennomføre en like progressiv politikk. Så outsourcing, utskilling, sette ut, Adecco inn, ta av oppgaver, ISS, andre, en politikk for å svekke forhandlingsposisjonen til arbeidstakersiden systematisk. De gjør det sånn. Det veldig effektivt, det fungerer som bare rakkeren, bare spørsmålet som jobber på hotellet, Olav Thon, via ISS. Det vanskelig å slåss effektivt for lønn og arbeidsforhold hvis du i en sånn posisjon. Der kan Helene Knudsen en del om. Hun har vært der som servitør. Ja, så det i hvert fall det første, altså fallende lønnsandel og økende ulikhet. Dere henger med. Det jo å ta spørsmålet hver hvis dere har noen spørsmål, eller det også innskyld.
Alt det her har ført til at lønnsveksten for de breie lag befolkninga i mange land har stagnert på tross av, og det er viktig, på tross av produktivitetsvekst. Denne frikoblinga av produktivitets- og lønnsvekst, altså kollapsen i trepartssamarbeidet, for å si det, bruker et begrepp som arbeidere er glad i, har medført at arbeidere i land som USA, England og Tyskland knapt har hatt reallønnsvekst på mange tiår. At de svakeste har hatt en de facto lønnsreduksjon. The working poor i USA, altså les Barbara Ehrenreich, ikke sant? De facto lønnsreduksjon. Så følger han en veldig bevisst og veldig effektiv politikk, høyrepolitikk, men også satt i verk av folk som nærmere oss kanskje enn bare høyrekreftene, for å si det sånn. Det har fungert veldig effektivt. Lønnsandelen har gått ned også i Norge. Vi har en figur som viser reallønnsveksten til det som da medianlønnsmottakeren i forhold til BNP-veksten i mange land de seneste årene. Vet du hva medianlønnsmottaker er for noe? Jeg lover å riste på hodet. Hvis du sorterer alle lønnsmottakere etter hverandre ut fra stigende eller synkende inntekt, den i midten. Det er ikke snittet altså, som er i midten, altså medianlønns, det er medianlønnsmottakeren. Er det forståelig? Vi sier det. Her har vi i hvert fall da medianlønnsvekst som andel av vekst i BNP. Det er egentlig et uttrykk, det er et uttrykk egentlig for hvor sterkt arbeiderklassen står, altså vis-à-vis overklassen. Ikke sant? Hvis den er på 100%, da tar vi fullt og helt, ikke sant, del i veksten i økonomien. You see, hvis den er lavere, så har Røkko bedre tider, da. Så Tyskland, da, så er medianlønnsveksten 8% av veksten i BNP. 8% av realiteten vi kan få stedet hvil. Så ser vi her, Frankrike 12, USA 26, England 43, altså halvparten av BNP-veksten. Og der er det så litt mer til, da, naturligvis Sverige, Danmark, Japan, Finland, og ikke Norge. Det viser da forhold mellom medianlønnsvekst som andel av vekst i BNP. Så mye vekst her, men dere skjønner prinsippet, ikke sant? Bare sånn drist, altså noe på hodet. Det er derfor det, ja. Hvis du trenger mer info, du bare kommer etter å spørre, skal jeg forklare deg grunner, liksom, så du ikke skjønner liksom, logikken. Da. Ja. Det er altså en figur som viser resultatet da, av den politikken som har vært ført i disse landene over lengre tid. Skal vi se om vi skifter igjen. Jeg har ikke gått printet ut. Det var litt mer hektisk dag enn forventet, så jeg måtte bare skifte mellom disse to. Denne egentlig maktforskyvningen i arbeidslivet de siste tiårene, for dette er en maktforskyvning, dette er et uttrykk for maktforskyvning, har ført til at storselskaper, banker og dominerende finansformuer har blitt konsentrert og blitt større og større, og på færre og færre hender. Ikke bare andelen av verdiskapningen som går til lønnsmottakerne har blitt redusert, men fordelingen av disse lønnsinntektene har også blitt konsentrert på toppen. Og det er et brudd altså, med de gyllene tiårene etter krigen. Det er et veldig brudd med utviklingen som var frem til 1970. Da sank ulikheten i de fleste vestlige land, blant annet ved hjelp av veldig kraftig progressiv beskatning av høye inntekter, og man bygde en rekke viktige velferdsordninger. På slutten av 70-tallet så var avstanden mellom topp og bunn på inntektsstigen kommet ned på et historisk lavt nivå i veldig mange land. Så egentlig den forrige bølgen da, med radikalisme i Vesteuropa, da hadde vi det måtte mye bedre enn nå, da, for å si det sånn. Det kom egentlig samtidig som ulikheten var på et historisk lavt nivå. Nå er de på et historisk høyt nivå igjen. Det er interessant for oss også. Hva er det å si i forhold til de mer grunnleggende spørsmålene. Det kan vi ta litt mer om etterpå. Men skattepolitikken som har vært ført siden 80-tallet, den har derimot vært en ren omfordeling fra vanlige folk til de på toppen. Et tiltak for å motvirke profittkrisen, ikke sant, som har medført at man har fått en ny krise 20-30 år senere. Det er ikke nødvendigvis noe en-til-en-forhold mellom lønnsandelen i næringslivet og inntektsandelen til de aller rikeste. Men
når de inntekter eskalerer, når de rikeste blir rikere på kort tid, så må jo pengene komme fra et sted. Og en figur som i hvert fall indikerer hvor pengene kommer fra, det er denne her. Så ser du duplikat, ja, og så velger du valgelett. Yes! Det er en figur som viser lønnsandelen da, i privat næringsliv, fastlands-Norge, og inntektsandelen for the 1%, så topp 1%. Det går, det var veldig verst da, med hverandre, så det går liksom opp og ned, for ser du det, ikke sant? At det er en sammenheng her. Det er ikke nødvendigvis årsaktig, men det er sannsynligvis en årsakssammenheng her også. Topp 1% er da den røde aksen her, ikke sant? Og den blå er lønnsandelen for de som jobber i privatsektor fastlands-Norge, altså utenom oljeindustrien da. Så lønnsandelen er på det høyeste, 1980, 89, er da tatt 4 for 10 år. På det høyeste så er også da inntektsandelen på topp 1% på det laveste. Når lønnsandelen er på det laveste i vårt tiår, eller forrige tiår, fra til 2010, så er også da inntektsandelen for det øverste 1% på det høyeste. Så det er ikke kontroversielt, i hvert fall ikke her da, å si at, at penger kommer fra et sted. Og hvis man tryller, altså når de rikeste blir det enda rikere, så er det noen som også får mindre, i hvert fall i en økonomi. Det er veksten går nedover, som jeg har sett de siste 10 årene. Det var feil. Det var riktig. I all verden. Vi prøver. Og så kommer det noe som kanskje ikke alle har hørt før. Selv ikke de gamle, og, nei, ikke de, mer, de som har noen år på baken av dere. Selv ikke dere. Fordi fram til 70-tallet så opererte mange land med øvre skattesatser på rundt 70%. I USA så lå den øvre satsen på over 90% fram til begynnelsen av 60-tallet. Altså en skattesats på over 90% på de rikeste inntektene. Det høres jo helt ikke sant, kommunistisk ut, at det får til dagens USA. Da er det jo kommunisme at Obama liksom, sier sånn halvhøyt helseforsikring for alle. Altså det er jo helt, altså, helt umulig. Altså 90% i skattesats, 60-tallet i USA. Helt annen verden, ikke sant? Det tenker vi på hvordan det er i dag. Det betydde ikke bare en større grad av omfordeling og midler til offentlige investeringer, men i sånt rent kapitalistperspektiv da, det går også kapitalister og kapitaleiere et insentiv for, altså en grunn til, motivasjon til, å reinvestere overskuddet i virksomheten og skape nye arbeidsplasser for å ta ut utbytte. Men med skattekutten som kom fra med Reagans periode, så førte det naturligvis med seg kroniske problemer med å finansiere offentlige oppgaver. Den amerikanske statsgjelda har skutt i været. Så har høyresidens løsning på det som da egentlig var og er statsfinansielle underskudd, har vært genialt nok. Vi har for lite skatteinntekt. Hva gjør vi da? Vi har for lite skatteinntekt. Hva gjør vi da? Jo, vi senker skattene. Ja. Det er logisk, ikke sant? Vi har for lite vann i bassenget. Hva gjør vi? Vi drar ut bondeplikken. Det er logisk, ikke sant? Og det kalles dynamisk skattepolitikk. Det er en teori om at hvis du senker skattene, får du mer inn i skatt. Ikke sant? Hvis du drikker mindre, så blir du mer full. Altså det er logikk som ikke egentlig greip, men det er altså en teori som er skapt av høyresiden, og som de har klart å få gjennomslag for ganske breie lag, gjennom naturligvis ganske effektiv bruk av tenketanker, og at de har makt i media. Dynamisk skattepolitikk. Senk skattene, får mer inn i skatt. Hva skjer i virkeligheten? Du får mindre inn i skatt. Det har vi jo sett. Det er ikke noen... Det krever ikke at du har en økonomigrad for å skjønne det, altså du får mindre inn i skatt. Det har vært høyresidens løsning. Vi senker skattene for å få inn mer i skatt. Konsekvensen er stadig større problemer med, med statsfinansene, stadig større statlig gjeld. De europeiske landenes skatteinntekter, som andel av BNP, har også gått ned jevnt og trutt. Men det var en omdreining som kom etter harmonisering av skattenivåene som følge av EU-samarbeidet. Det er viktig. Da var det en omdreining i forhold til å senke skattene. Det er relevant for de som er for et radikalt ja til EU. Ikke sant? Altså effekten
vært en senkning ved harmonisering av skattenivåene. Denne utarmingen av det offentlige skatteinntekter har ført til, har forbidret til, å gjøre statene avhengige av å låne markedet. Ikke sant? Det er konsekvensen av å låne markedet i stedet for. Vi kan si som så at staten betaler nå investorene renter for å låne tilbake penger som de rike over lang tid har sluppet å betale i skatt. Det er egentlig effekten her, ikke sant? Men med rente, naturligvis. Får pengene våre inn fra et eller annet sted, ikke sant? Og får du ikke skatt, så må du lånefinansiere fra hvem? Jo, fra de rikeste. Private banker. Med renter. Så det er konsekvensen av at man har senket skattene kraftig i land etter land. Jeg har en figur, nok en figur, som viser det nære sammenfallet mellom nivå på toppskatten og den rikeste prosentens inntektsandel i USA gjennom det siste århundret. Høres det kult ut? Jeg lov å si ja. Høres det kult ut? Ja. Jeg er litt sånn politisk. Jeg er geek, så det er kult. Det er kult. Det er trist, det er ikke hva som ligger i forlengelsen av det, men det er jo interessant da, å se sammenhengen mellom altså skattenivået, ikke sant? Og det rikeste 1%, hva får de tilbake? Altså, jeg må prøve å belegge påstandene med litt fakta, hvertfall. Det tror jeg ofte kan være for det. Ok, da skal vi se på figur 5. Hvis jeg klarer å få dette her opp. Altså, vi jobber på toppskatten, toppskattenivået og den rikeste prosentens inntektsandel i USA de siste århundre. Sånn, også velger vi FN-F8, som jeg lærte i stad. Duplikat. Ok. Her er da den blå grafen her, det er toppskatten. Som varierer voldsomt. Her er vi 1913, ikke sant? Men hovedtendensen er fra 1930-tallet, cirka, altså etter krakket, og utover New Deal og sånt, fram til Reagan tok over, altså 1980. Så et 50-års perspektiv da, fra cirka Roosevelt etter krakket og fram til Reagan, toppskatten, opp mot 90%. Ikke høyt. Og så har vi den røde grafen her, som er inntektsandelen for den virkelig, altså creme de la creme i USA, det rikeste 1% i landet. Og den var på 80% da, rett før det smalt, 1928 cirka. Og så raste den nedover, og her har vi jo kikket toppskatten ganske kraftig inn. Det går ned mot 40%, og ligger her og baker i ganske mange år. Og her samlet de ikke opp ganske aggresjon, ikke sant? Og venter da på å hevne seg og kunne slå tilbake da. Og bygger opp, de begynner jo i 1940 allerede, 1945, ikke sant, med tenketanken sin. Da begynner de å massere og jobbe, ikke sant, inn fundamentet for politikken sin, og jobbe i tid etter tid etter tid. Og så klinger de til fra Merrill Economics, og Thatcher også i England, fra 1980. Og så, merkelig nok da, så går skatten ned, og så går visst andelen til de rikeste opp. Er på 80% igjen. Så det her er effektivt. Effektivt. For å gjøre noe med fordelingen, og for å gi de rikeste i USA ordentlig fest. Kan ikke vi gjøre det samme? Kan ikke vi gjøre det samme? Heve toppskatten, eller senke den? Senke vår egen skatten. Jo, klart det. Altså, Rødt er for å sette skatten for vanlige folk, så spørs hva du tjener, da. Men det går ikke innpå. Sånn. Og mot momsen også, for så vidt. Ja, så langt om fallende lønnsandel og økende ulikhet. Så da var et eksempel, det ene metode de har brukt, som var en løsning, ikke sant, på en akutt problem, nemlig at profitten synker, altså veksten synker. Masse tiltak som er gjennomført, som har fått masse konsekvenser, og som har vært denne årsaken til krisen i dag. Det andre hovedsporet de har fulgt da, for å løse problemet sitt, det er det som kalles for finans- og gjeldsvekst. Noe som Attac er veldig flinke på å forklare. Jeg prøver å si det like bra som dem. Men siden 80-tallet så har verden gjennomgått det som man kan kalle for en finansiell revolusjon. Da utviklingen på verdens aksje- og finansmarkeder har lagt større og større føringer for staters politiske handlingsrom. Det er et uttrykk i et stadig voksende misforhold mellom verdens samlet verdiskapning, altså reell produksjon. Og størrelsen på den globale finanskapitalen.
Her vises den finansielle revolusjonen, veldig enkelt og greit. 1980 startpunktet, 2010 sluttpunktet. Blå søyle globalt BNP, altså reell produksjon. Av alt mulig rart. Det av både våpen og kakao og det meste annet, og industrivarer. Liksom. Det reell produksjon den blå søyla. Mens den røde søyla nivået på den globale finanskapitalen, der billioner dollar oppover her. 1980, noen grunnig balanse mellom finanskapital og globalt BNP. 2010, så det da på ca. 60 billioner i globalt BNP, og på 215 billioner i størrelsen på finanskapitalen. Så et voldsomt misforhold, ikke sant, mellom mengden kapital du har tilgjengelig, eller du, de, noen, ikke vi, ikke alle, og det som reell produksjon. Og det skaper utfordring, det poenget. Det her ikke bare ett. Hvis du kapitalist, du har masse kapital, det ikke nok produksjon. Og, og der kommer det her med gjeldsvekst inn som en løsning på det. Skal vi se. Utviklingen, altså ulikheten i søylene, en konsekvens av en omfattende, egentlig av, ikke det, men helt avregulering av verdens kapitalmarkeder, som drevet fram av pengestrømkrefter innenfor både finans- og banksystemet. Argumentet for avreguleringen, begrunnelsen for det, det var at begrensningene, ikke sant, på kapital som mobilitet forhindret det fra strømmet dit, hvor den fikk mest avkastning. Ikke sant? Det var et hinder for at det frie marked skulle fungere best mulig. Men i praksis har det ført til at langsiktige investeringer i produktiv virksomhet, altså reell virksomhet, har måttet vike for kortsiktig spekulasjon i blant annet kompliserte verdipapirer, som kalles for derivater og lignende. Bare spør Terra-kommunene, så får du innføring i hva dette betyr i praksis, ikke sant? Det har konsekvensen at langsiktig investering i reell produksjon har måttet vike for kortsiktig spekulasjon. Så det et viktig poeng. For det ofte vanlig å peke på framveksten av finanssektorens omfang og innflytelse som en årsak til finanskrisa. Det sier mange. Årsaken til krisa, det veksten i finanssektoren og den sektoren alene. Kortsiktig spekulasjon, det årsaken til dagens økonomiske krise. Det som kalles for kasinokapitalisme, eller som en del i AP sier, rovdyrkapitalisme. Det kan være Senterpartiet som sier det, jeg vet ikke. I hvert fall det er liksom det som fremser liksom årsaken, altså det verste, liksom. Det rovdyrkapitalismen, altså finnes det noe verre. Men det jo egentlig kapitalismen frisett, da, for den grei. Men det rovdyrversjonen, eller kasinoversjonen, det den som ille. Og det bør det på Sønderskjøn, at kasino er faen meg ikke bra, altså. Mens Paul Steigan, jeg vil nevne det, hvis du tar kameraet litt, han ville jo lage på et kasino i Børvilla. Det sant. Så det rett. Et utspill fra han. Han var så frustrert over at det gikk så dårlig med parkteater, så han ville ha litt inntekter på siden. Men altså, så kasino-varianten, eller rovdyr-varianten, det årsaken til krisen. Men det helt naturlig. Det veldig, altså, det noe mest svakeligvis, da, men med kanskje mest utenfor forklaring, da, i dag, i norsk offentlighet, på hva som var årsaken til den nåværende krisen. Men vårt poeng, mitt poeng, Rødts poeng, håper jeg i hvert fall, det det følgende. At framveksten av finanssektoren i seg selv har vært en konsekvens av det som det underliggende problemet med fallende avkastning i realøkonomien. Man har brukt finanssektoren blåsen opp som et redskap for å styrke omfordelingen av samfunnets verdier fra bunn til topp. Så det en konsekvens, ikke en årsak, og det viktig å skille på noen konsekvens og årsak. For det også noe å si for hva man tenker om virkemidler, ikke sant? Om løsning. Så det kanskje et viktig skille, tror jeg i hvert fall, mellom Rødts forståelse av årsak til krisen, det som mer som mainstream. Nei, det ikke mainstream, for mainstream jo borgerlig, økonomifag i hvert fall. Mer som sosialdemokratisk, Halla Bakke, forståelse av krisen. Skille med Halla Bakke, Erik Reiner kanskje, og Rødts marxistiske forståelse. Hva tror jeg det? Det kan vi ikke skrive på. Det for min påstand, det et skille, altså hva konsekvens, hva årsak. Problemet
og det her da forklarer jeg hvorfor det har vært en løsning da, for de rikeste. Fordi problemet for de rikeste at når veksten synker i økonomien, så faller jo også kjøpekraften, ikke sant, i befolkningen samtidig. Da blir det stadig vanskeligere å finne måter å investere på en lønnsom måte. Målet er at kapital investeres og gir mer kapital. Det er hele poenget. Men du investerer i å produsere bleier eller klasseopper, det er det samme. Du skal bare gi vekst, det er hele poenget at det er vekst i kapitalen. Det er målet, og så er middelet helt irrelevant. Men når økonomien synker, veksttakten synker, folk får mindre etterspørre mer, og du får en massiv oppsamling av kapital, ikke sant, som vi ser, en massiv oppsamling av finanskapital, så har du et investeringsproblem. Hvordan skal du få avkastning for den enorme formuen din i en sånn situasjon? Jo, da gjør du noe ganske genialt. Du oppfordrer og legger til rette for at vanlige folk, folk flest, sånne som oss her, kan hente kjøpekraft fra fremtiden. Altså et annet ord, for gjeld, ikke sant? Du pusher, du hiver etter folk, lån. Du låner kjøpekraft fra fremtiden. For da kan du etterspørre. Da kan du kjøpe hus av USA, var drevet fram av pill, råttende boliglån. Ikke sant? Folk som ikke hadde råd til å betale bolig, ble kastet etter billige lån for å kunne få etterspørsel, for å kunne få avkastning for kapitalen. Jeg får jevnlig i postkassa sånne her brev fra sånne her kredit, finans, ABB og sånt nå, som er sånn lån 100 000 på 5 minutter. Og så er det sånn liten skrift, det renter på, ja, men det er noe sånn. Ja, altså, det er en måte, ikke sant, å løse problemet på med at du ikke får investert. Du driver fram en gjeldsboble. Det er ikke målet, naturligvis. Man har løst et akutt problem her og nå. Konsekvensen av det er på lengre sikt en vanvittig gjeldsboble. Du kan si at de har på en måte, de da, har i stedet for å gi oss lønnsvekst, så har de gitt oss gjeldsvekst, ikke sant? De som styrer businessen. Gjennom lettere tilgang til boliglån, så danner man også grobunnen da for kraftig boligprisvekst i mange land. Og Norge er jo også et land som har ganske kraftig vekst i boligprisene. Resultatet var at rike kapitaleiere dermed kunne låne arbeiderne penger mot rente, og ikke da å slippe å betale ut deler av den økende verdiskapningen som lønn. Det er ganske smart da, ikke sant? Det er det, hvis du sitter på toppen, så framfor lønnsvekst, så gir du ut lån med renter. Så det har vært måten jeg har gjort det på i veldig mange vestland, med ekstrem forgjelding som konsekvens. Det er det andre. Det tredje og siste om liksom årsaken til krisen, det er at de har stått for og gjennomført en kraftig privatisering av offentlig sektor. Det er altså bakteppet for den offensiven som NHO Service driver fram, blant annet. Altså alle gode krefter. Det er jo slagord til NHO. Alle gode krefter. Og det har vi i Oslo. Vi har Adecco på sykehjemmene. Alle gode krefter. Vi har lignende mindre, mer sånn bandittaktige foretak. Altså vi har private foretak som går inn i velferdsproduksjonen. Bakgrunnen for det er at det har vært fallende lønnsomhet, ikke sant, i tradisjonell varetjenesteproduksjon. Da kan du vende deg mot offentlig tjenesteproduksjon og investere der for å få avkastning på investert kapital. Vi vet at folk vil, alle vi, det vil jeg påstå, alle vi vil betale dyrt hvis vi må det for helsa vår, eller for våre foreldre eller våre besteforeldres eldreomsorg, hvis vi må. Så gjør vi det. Det er det viktigste jeg har nærmest for oss. Et enormt potensielt marked, sånn ser de på offentlig sektor. Et enormt marked for å tjene penger. Og så har de altså klart å åpne opp, brekke opp, ikke sant, i land etter land, sektor for sektor, offentlig sektor, ulike områder, for private, kommersielle leverandører. Det er jo ganske brei enighet da, i norsk politikk, fra FRP til Rødt, og de skal finansiere velferd via skatten, ikke sant? De skal ha det skattefinansiert. Det betyr jo kort og godt at markedet er kjempelukrativt. For det betyr jo bare en ting, nemlig trygg finansiering av selskapene år etter år. For det er skattefinansiert, ikke sant? Så penger kommer på å strømme inn. Og det har vi sett i Sverige. Der har det vært veldig
veldig aktive under Reinfeldts regjeringsperiode for å pushe det her fremover og få private selskaper i offentlig tjenesteproduksjon. I 2010 så ble nærmere 30 milliarder svenske skattekroner brukt til å kjøpe velferdstjenester av selskaper som sendte overskuddet videre til steder som Guernsey og andre skatteparadiser. Avkastningen for selskapene her, den var dobbelt så høy som avkastningen for selskaper med tradisjonell vare- og distriktproduksjon. Dobbelt så høy. Så her er det altså virkelig mulig å skuffe inn penger da. Så hvis dere er litt smarte og har noen penger på å si, så investerer de penger i Adecco da, for guds skyld. Eller Manpower, altså når vi kaller det direktivet. Og det er der fremtiden ligger. Du kan tenke at de her skal fortsette da, holde på som de gjør nå. Mm. Så langt om årsakene. Så kommer jeg inn på mer sånne løsninger da, det mer sånn positive. Forhåpentligvis, halleluja, ikke delen av foredraget, men trenger vi, jeg trenger ikke, men trenger vi mer en pause for å gå videre. Så kan vi ta det. Jeg synes det høres ut som et godt forslag. Vi tar 5 minutter, da. Det er litt sånn puttingaktig, men greit. Det er greit.